Bibles to Revelation chapter 13. La oss slå opp i Bibelen våre til Åpenbaringen kapittel 13. When Mr. Trump declared himself a candidate for the presidency of the United States, Når Mr. Trump erklærte seg selv som kandidat til å være president i USA, he chose a slogan. så valgte han et slagord. And that slogan made an impression on my mind. Og det slagordet gjør inntrykk på meg. And we read in verse 11 that it says, I beheld another beast coming up out of the earth. Og vi leser i vers 11, deretter så jeg et annet dyr som kom opp av jorden. And he had two horns like a lamb, and he spake as a dragon. Og han hadde to horn som et lam, han talte som en drage. This is referring to the United States. Og vi vet at det her handler om USA. But I want you to notice the next verse. Men jeg har lyst til at vi skal legge merke til det neste verset. It says, he exercises all the power of the first beast before him. Og det står her, og i det første dyrs nærvær utøver det all den makt det første dyret hadde. And causes the earth and them which dwell therein to worship the first beast whose deadly wound was healed. Og han får jorden og de som bor på den til å tilbe det første dyret, han som fikk det ødeleggende såret og ble lekt. What does this mean? He exercises all the power of the first beast. Hva betyr det her at han utøver hele makten til det første dyret? The first beast was the Roman Catholic Church. Det første dyret var den romersk-katolske We read kirke. about them in verse 1 to 4. Vi leser om det i vers 1-4. And it describes the kind of beast that it is, there was. Og der leser vi om det dyret som det var, og det som det er. But the power that this beast exercised in the Middle Ages when it was at its height of power, Men den makten som dette dyret utøvde når det var på høyden av sin makt i middelalderen, was persecuting power var en forfølgende makt. against anyone who did not go along with the teachings and practices of Rome. Mot alle som ikke fulgte med på deres læresetninger og deres praksis. So this is telling us that the United States is going to exercise all the power or the same power of the first beast. Så det her forteller oss at USA de vil utøve den samme makten som dyret har The gjort. United States will become powerful enough to enforce worship on anyone globally USA vil få makt nok til å påtvinge tilbedelse på en global skala. But how can this be? Men hvordan kan det være? America has been declining in power for the last 20 years or so. Amerika har jo egentlig heller tapt makt de siste 20 årene eller sånn. Mr. Trump's slogan Mr. Trumps slagord brought my mind back to this verse. brakte meg tilbake til dette verset. His slogan was, "Make America great again." Slagordet hans var, gjør Amerika stor igjen. In other words, his goal is to restore the power of America in the world. Med andre ord så var hans motto å gjøre Amerika stor igjen i verden. He has no idea where this is going to end up. Og han selv har jo egentlig ingen idé om hvor det her kommer til å ende. He calls himself a Christian, but he certainly doesn't read his Bible. Han kaller seg en kristen, men jeg tror ikke han leser Bibelen sin. He doesn't have a clue about Bible prophecy. Og jeg tror ikke han vet noe nesten om Bibels But profeti. yet he is doing God's will and he is fulfilling Bible prophecy Men likevel så er det som om han gjør Guds vilje, og at han faktisk oppfyller Bibels profeti. exactly as the Bible has given the prophecy to us. Akkurat slik som Bibelen har profetert. And it's very interesting that the people who voted him into office Og det er veldig interessant at de som stemte på han og fikk han inn i rollen sin, were the evangelicals and conservatives in America. det var de evangelikale og de konservative i Amerika. They were tired of Mr. Obama's strong push to the left. De var lei av Obama og hans sterke retning mot venstre. In fact, they were downright upset with him. De var faktisk riktig ergerlige over ham. Especially over same-sex marriage. Spesielt fordi han gikk så sterkt inn for homoseksuelle og lesbiske ekteskap. But also because Mr. Obama, for the first time in American history, Men
Men også fordi at Obama for første gang i Amerikas historie made a direct attack on religious liberty. angrep religiøs frihet direkte. Now, I used to think that religious liberty would be compromised first and foremost by a Sunday law. Jeg trodde egentlig at den religiøse friheten først og fremst ville bli utfordret ved en søndagslov. That was in my naivety when I was quite young. Det var sånn jeg tenkte når jeg var ganske ung. And Adventists tend to focus on the Sunday law. Og adventistene, de fokuserer gjerne på søndagsloven. And our religious liberty emphasis has been focused on the Sunday law. Og når det gjelder det her emnet om religiøs frihet, så har vi en tendens til å fokusere det omkring søndagsloven. But the enemy cannot strategically attack religious liberty with a Sunday law. Men fienden kan ikke begynne å angripe den religiøse friheten med en søndagslov. He has to attack religious liberty in other ways. Han må angripe den religiøse friheten på andre områder. And lay a foundation so that he can then eventually attack the Sunday law with the Sunday law. Og legge et grunnlag, sånn at han til sist kan gripe med en søndagslov. And there's many things happening right now that are laying the foundation for this major event to take place. Og det mange ting som skjer i verden nå som legger grunnlaget for at denne store begivenheten skal finne sted. To begin with, let us understand the evangelicals. Først av alt, la oss forstå de Or at evangelikale. least as is important to us in this discussion. Eller i hvert fall den delen av det som viktig for oss for å forstå det vi snakker om her. America has big cities along its east coast and its west coast and a few cities in between. Amerika har store byer på østkysten og vestkysten, og noen få byer innimellom. Now, these big cities are liberal. De store byene liberale. And they are also very controlled by liberals. Og de også veldig kontrollerte av liberale. These are people that have no interest in God or have very little interest in God. Det folk som har veldig lite eller ingen interesse av They Gud. push for liberalization of society's moral principles. Og de fremmer umoralske prinsipper. They are the strongholds of same-sex marriage and same-sex or homosexuality. Og de veldig positive til homoseksualitet og ekteskaper av samme kjønn. They are the centers of entertainment, the centers of perversion, the centers of crime. Det der man finner underholdning og kriminalitet og all mulig utsvevelse. And they are in line to receive the judgments of God. Og de står egentlig klar til å motta Guds dom. Though many of the people that live in these cities have no idea that they are like Sodom. Og mange av de som bor i disse byene vet ikke og har ingen idé om at de som Sodoma og Gomorra. These big cities have influenced American politics for many years. Og disse store byene har hatt en stor innflytelse på den amerikanske politikken i løpet av mange år. Gradually pushing America to the left. Oops, this way. Og har gradvis pushet Amerika lenger og lenger mot venstre. And finally, when Mr. Obama became president of the United States, Og når Obama da til slutt ble president, his social policies dramatically changed America. så var det slik at hans sosiale politikk, den forandret Amerika drastisk. He was very popular among the people of the big cities of the East and West and other parts of America. Han var veldig populær i de store byene på østkysten og vestkysten og andre steder i Amerika. And Hillary Clinton thought that she would get the nomination for, not only the nomination, but would win the presidency. Og Hillary Clinton trodde at hun kom til å vinne som president. And would carry on the policies of the Obama administration. Og at hun kunne fortsette den politikken som Obama-administrasjonen hadde begynt. However, there is a very large section of the United States that has less populated cities. Men det en stor del av USA som har mindre befolkede byer. And a lot of rural area. Og det også store landområder. Elections in the United States are done by using the college, the electoral college. What's that? The electoral college. It's the college of electors. Ok.
Så valg i USA er ikke så mye greit på den politikken, men de har spesielt noe som heter Electoral College. Er noen som vet hva det er? That is the idea, or the practical application of this, is that Americans do not elect their president directly. It's indirect. Det betyr at amerikanere velger ikke presidenten sin direkte, men indirekte. The point of the Electoral College Det som er poenget med det her Electoral College is to level the playing field. Er å på en måte gjøre spillemarken, hva kaller man det? Or the ball field, or anyway, level the... Ja, det er på en måte å flate marken for hvor man skal spille politisk. So that the states that are less populated Slik at de statene hvor det ikke er så mye folk, are not overwhelmed by the states that are more populated. ikke skal bli overveldet og overkjørt av de statene hvor det er mye befolkning. Alaska, for instance, has as many electors as New York City. For eksempel så har Alaska like så mange Or New York State, I should say. like så mange mandater, tror jeg det betyr, som New York City. No, New York State. New York-staten. Okay, so in other words, the rural regions of America have as much influence as the more populated regions. Så det betyr at selv om det er mer folk i byene, så har de her landområdene like så stor innflytelse egentlig som byområdene. That's why Mr. Trump got the Electoral College, but did not get the popular vote. Det er derfor Trump ble valgt på grunnlag av det, at de landområdene hadde mer mandater, ikke fordi at det egentlig var flere som stemte for ham. If there was only a popular vote, Hvis det bare var en flertallsstemme, then the big cities of the United States would rule the government. så ville de store byene i Amerika, de ville bestemme hvem som skulle herske. And the nation would be way beyond where it is now in terms of socialism and leftism and communism, whatever else. Og nasjonen ville være enda lenger til venstre med sosialisme og alt mulig av det som skjer i dag. So the election, the rural areas of America are largely evangelical or conservative Protestants. Og disse mindre befolkede delene av Amerika, de er i stor grad befolket av protestanter eller evangelikale. And this means that when Mr. Trump won the election, he was elected primarily by conservative evangelicals. Og det betyr at når Trump vant det her valget, så var det hovedsakelig på grunn av de evangelikale. At first the evangelicals were very unhappy with Mr. Trump. Og til å begynne med så var de evangelikale ikke særlig fornøyd med Trump. They did not think that he represented them. De synes ikke at han representerte dem særlig godt. He's very unchristian, Han really. er veldig ukristen i sin fremførsel egentlig. He swears like a sailor. Og han banner som en salgsmann. He is been 3 times divorced. 3 ganger Or har han no, vært, twice divorced. He's on his 3rd marriage. 2 ganger har han vært skilt og er i sitt 3. ekteskap. And he is very immoral in the way he communicates and the things he does. Og er egentlig veldig umoralsk i den måten han kommuniserer på og det han gjør. He does not represent the evangelicals as a model evangelical. Så han representerer egentlig ikke de evangelikale som en modell evangelikaler. He claims to be a Presbyterian, Han sier at han er fra den but he presbyterianske has kirke, hardly ever been to church, men han har nesten aldri vært i kirka. and he only reads his Bible on the rarest of occasions. Og han leser bare Bibelen på helt tilfeldige anledninger. And I suspect that as president, he hardly reads his Bible at all. Og jeg kan forestille meg at når han er så klar som Too president, busy. så leser han nok nesten ikke Bibelen i det hele tatt. But anyway, he is also very confrontational. Men han er også veldig konfrontativ. So the evangelicals were very unhappy with the way in which, or with the fact that Mr. Trump gained the nomination of the Republican Party.
Så de evangelikale var egentlig ikke særlig fornøyd med at det var Trump som ble utvalgt til å være kandidat for de konservative. So how did they turn around and support him when they couldn't stand him to begin with? Så hvordan kan det være at de ventet om og begynte å støtte han, når de egentlig ikke likte han til å begynne med? It happened that two men got together and had a meeting. Det var to menn som kom sammen og hadde et møte. And they decided that they had to do something to bring the evangelicals onto Mr. Trump's side, or we would have Hillary Clinton without a doubt. Og de bestemte seg og snakket om at hvis ikke vi får de evangelikalske til å stemme på Trump, så kommer vi til å få Hillary som president. One of them was Bill Dallas of an organization known as United in Purpose. En av dem var Bill Dallas, som kom fra en organisasjon som heter United in Purpose, eller Forenet i hensikt. United in Purpose is designed as an organization to get conservative people out to vote for conservative candidates. Og det er en organisasjon som skapt for å få konservative folk til å gå og stemme på konservative kandidater. All right. The other person was the head of another organization designed to do essentially the same thing. Og det andre var en leder for en organisasjon som egentlig arbeidet for det samme. It's called My Faith Votes. Den heter My Faith Votes, som betyr min tro stemmer. The head of this organization was none other than Ben Carson. Og den som var leder for den organisasjonen var ingen andre enn Ben Carson. Ben Carson and Bill Dallas got together and organized a meeting for evangelicals with Mr. Trump. Ben Carson og Bill Dallas gikk sammen om å organisere en stor konferanse med Trump og de evangelikale. It was held in June of 2016 in the Marriott Marquis in New York City. Og det var i juni i 2016 i New York City. Not far from the Trump Tower. Ikke særlig langt fra Trump-tårnet. They invited 200 evangelicals to come to the meeting. Og de inviterte 200 evangelikalske til å komme til These were the møtet. most influential evangelicals in America. Det var de mest innflytelsesrike evangelikale i hele Amerika. These are the pastors of megachurches of 35 or 40,000 people, some of them. Det var pastorer i de her kjempekirkene hvor de har 35 til 40 000 medlemmer. But by the time of the meeting, Men i det møtet skulle begynne, a tidal wave of interest had erupted. så ble det så stor interesse for det som skulle foregå, And it turned out that nearly 1,000 evangelicals were invited to the meeting. at det viste seg at ca. 1000 evangelikalere ble invitert til dette møtet. It was a meeting, an invitation-only meeting, Det var et møte man bare kunne komme til hvis man var invitert, and no media was allowed. og det var ikke tillatt med noe media. Because he did not want Mr. Trump to stand up and just do a regular, campaign stump. For de ville ikke at Trump skulle stå opp og bare Speech. bare tale. All right. So, welcome. Takk. Thank you for coming. So, this was a turning point for the Trump campaign. Så det her var et virkelig vendepunkt i Trumps kampanje. Mr. Trump promised the evangelicals three things in this conversation. Og Trump lovte dem 3 ting i den samtalen de He hadde. said, I will give you more power. Han sa, jeg skal gi dere mer makt. Now, that was something that the devil offered to Jesus. Og det var jo egentlig det som djevelen sa at Jesus kunne få hvis han bøyde Let's seg. just quickly look at it in Luke, I think it is, chapter 4. Matthew. No, chapter 4 of Luke. Ja. Ok, Lukas kapittel 4. Luke puts it in different terms than Matthew. Lukas han beskriver det litt annerledes enn Matteus. So in verse 5 it says, the devil taking him up to a high mountain showed unto him all the kingdoms of the world in a moment of time. Lukas 4 og vers 5. Der står det. Så tok djevelen ham med opp på et høyt fjell, og i et øyeblikk viste han ham all verdens riker. And the devil said unto him, all this power will I give thee. Og djevelen sa til ham,
Til deg vil jeg gi all denne makten, and the glory of them. og disse rikers herlighet. For that is delivered unto me, and to whomsoever I will give it. For dette blitt overgitt til meg, og jeg gir til hvem jeg vil. If thou wilt therefore worship me, all shall be thine. Så hvis du vil falle ned og tilbe meg, så skal alt dette være You ditt. see that? The devil offered Jesus power. Du kan se at djevelen, han tilba Jesus makt. The power of the kingdoms of this world. Makten til disse verdens riker. That's exactly what Mr. Trump offered the evangelicals. Og det akkurat det som Mr. Trump tilba de evangelikale. What did Jesus say? Men hva sa Jesus? Verse 8. He answered and said unto him, Han svarte og sa til han, Get thee behind me, Satan. Vik bak meg, Satan. So Jesus refused the offer that the devil gave to him, but the evangelicals accepted the same offer that Mr. Trump gave them. Så Jesus, han nektet å ta imot det som djevelen tilba ham, men de evangelikale tok imot nettopp det samme tilbudet. So now the evangelicals came away from, that was the first point. Og det var da det første punktet som han tilba dem. All right, the second thing that Mr. Trump offered them, Det andre som Trump tilba dem, welcome, was that he would appoint conservative judges to the federal bench, federal judgeships. var at han ville sørge for at det ble mer konservative dommere. And the third thing that he promised them Og det tredje som han lovte dem, was that he would destroy the Johnson Amendment. var at han skulle ødelegge Johnson Amendment, altså det er en lov som heter Johnson Amendment. The Johnson Amendment is not a constitutional amendment. Det er ikke en grunnlov, It is an amendment to the Internal Revenue Service Code, the tax code, men det er en regel som er knyttet til skattelovene, that prevents any religious leaders or organizations som gjør at religiøse ledere og organisasjoner from using their money or their influence to campaign for a candidate or against a candidate. ikke kan bruke, altså det gjør at religiøse organisasjoner og grupper ikke kan bruke deres midler til å fremme en politisk kandidat. This amendment was introduced into Congress by Lyndon B. Johnson. Ok, og det var en lov som ble introdusert av en som het Lyndon Johnson. You know who Lyndon B. Johnson was? Vet dere hvem Lyndon B. Johnson var? President of the United States. He was a senator who later became vice president for John F. Kennedy Han var en senator som senere ble visepresident for John F. and Kennedy. then became president when Kennedy was assassinated. Og så ble han president når Kennedy ble drept. He was a Democrat Han var en demokrat, and very much against religious intermeddling in politics. og han var veldig imot religiøs innblanding i politikken. And all these many years since 1954, when the legislation was introduced into Congress, Og helt siden 1954, når denne loven kom inn i Kongressen, religious leaders have viewed this as an abridgment of their First Amendment free speech rights. så har religiøse ledere følt at den loven var imot den første delen av grunnloven som sier at vi skal ha religiøs frihet. So now, under Mr. Trump, this is a big issue. Så nå, under Mr. Trump, så har det her vært et stort tema. The evangelicals left that meeting. De evangelikale dro fra det møtet. Half of them were convinced that Mr. Trump was the person that could stand up to Hillary Clinton. Og halvparten av dem var overbevist om at Trump var den personen som kunne stå opp imot Hillary Clinton. The other half were now open-minded, Den andre halvdelen var mer åpen overfor den ideen. rather than opposed to Mr. Trump. De var ikke så imot han lenger. So by this time, all the conservative evangelicals, or I should say by the time of the election, all of the conservative evangelicals were basically behind Mr. Trump. Så når valget endelig kom, så kan man si at praktisk talt de aller fleste evangelikale var på Trumps side. And for the first time in American history, Og for første gang i amerikansk they historie, came out in mass numbers
så kom de ut i store tall, altså veldig mange folk, and elected Mr. Trump as president of the United States. og stemte på Trump som president i Amerika. What a dramatic change. Det var en dramatisk endring. And this is in the midst of the mainstream media constantly making Mr. Trump look like a fool. Og det her skjedde på tross av at media generelt kom fram og prøvde å gjøre narr av The Trump. opposition from the mainstream media was massive. Motstanden fra media generelt var massiv, And it still is. og det er den fremdeles. But Mr. Trump has a game. You cannot underestimate Mr. Trump. Det er en ting jeg vil si, ikke undervurder Mr. Trump. He is no fool. Han er ikke en dumming. Here's what he does. Her er hva han You gjør. know what tweeting is? You know what tweets are? Ja, altså han tvinner tingene. Twitter. He tweets something outrageous. Outrageous. Hva? Ja, altså han er virkelig dyktig til å tvinne tingene. Lager han som et rep, kanskje? Ja, just keep going. He tweets something outrageous and the media goes into orbit. Han sier et eller annet spesielt som er liksom litt sånn oppsiktsvekkende, og så går media helt hyper. Meanwhile, he's doing something behind the scenes. They're not even watching. Og i mellomtiden så gjør han en hel masse bak teppet, som ikke de engang ser på. Så han lager et stort nummer av noe som han ikke egentlig er så interessert i, og så gjør han noe annet bak teppet mens de ser på alt det dumme han har gjort. So here they are. Så her It is the media that is being made the fool. Det er egentlig media som blir dummingen i bildet. In fact, Mr. Trump himself attacked the media. Faktisk så angrep Mr. Trump media, He called CNN fake news. og han kalte CNN for falske nyheter. And fake news suddenly became a big issue in America. Og så ble det plutselig på agendaen det her med falske nyheter. And among the conservatives, very few of them pay much attention to the mainstream media anymore. Og blant konservative så er de faktisk ikke særlig interessert i det vanlige media lenger. And in some cases, the mainstream media has to reduce its charges for advertising because of the loss of people watching their news channels. Og det har faktisk gått så langt at noen ganger så kan de ikke ta så mye av folk som ønsker å avertere, altså med reklame på fjernsyn, fordi at det er ikke så mange som ser på fjernsyn lenger. And finally, that issue has moved on. It's no longer really a big issue, but they're still not trusted by most of conservative Americans. Det er egentlig ikke så stor issue lenger, men de er ikke særlig, man tror ikke særlig mye på vanlige medier blant de konservative. In fact, the evangelicals are stunningly approving of Mr. Trump's behavior, or his political or governmental behavior, let's put it that way. De evangelikale gir faktisk ganske mye ros til Trump for det han gjør i sin regjeringsposisjon. He is, first of all, doing everything he can to fulfill his promises to those evangelicals. Han gjør alt han kan for å oppfylle løftene sine til de evangelikale. He's not the normal politician. Han er ikke en normal politiker. Politician says what needs to be said to get elected, then changes his position once he is elected. For normale politikere, de lover hva de trenger å love for å få velgere, og så endrer de mening etter at de har blitt valgt. Not Mr. Trump. Trump er ikke sånn. He has been trying to fulfill every promise he made to these evangelicals. Han har prøvd å stå ved hvert løfte som han har gitt til disse evangelikale. Even to the point of moving the U.S. Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. Han har til og med gått så langt at han har vært villig til å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Which is Jerusalem, an evangelical issue. som er en evangelikalsk idé. Because evangelicals support Israel. For de evangelikale, de støtter jo Israel. They falsely think that Israel is still God's church. De tror, som jo egentlig ikke er sant, at Israel fremdeles er Guds menighet. And of course, the enemy makes it look like that the things that they see in Bible prophecy are coming to pass. Og selvfølgelig så sørger det noen for at det som de tror skal skje, det ser ut som det skjer ut ifra Bibelen. Also, another thing that Mr. Trump has done for the evangelicals just happened yesterday. En annen ting som Trump har gjort for de evangelikale, det skjedde
i går. Pulled out of the Iran nuclear deal. Han trakk seg fra den her atomavtalen fra Iran. That is an evangelical issue. Og det også et tema som kommer fra de evangelikale. Because the evangelicals are defending or defensive for Israel. For de evangelikale, de prøver jo å forsvare Israel. And Iran wants to destroy Israel. Og Iran ønsker å ødelegge Israel. So it's an evangelical thing. Så det en evangelikal ting. But the things that are really important, Men det som virkelig viktig, like the economy, sånn som økonomien, and making America more powerful politically and geopolitically, og making America more powerful, prøver å gjøre Amerika mer mektig, og strategisk når det gjelder geografisk posisjon, are actually way more significant. Enda mer viktig. For instance, For eksempel, all this North Korea thing så vet dere alt det her som har skjedd i Nord-Korea i det is siste. giving America and Mr. Trump a very high positive profile. Det har gitt Amerika og Trump en veldig positiv profil. In spite of the bashing that he's constantly getting from the media. Selv om han får veldig mye slag fra media. This is extremely interesting to me. Jeg synes det her veldig interessant. Even the economy in America is coming up. For det selv, den amerikanske økonomien, den går faktisk bedre nå. You know, and the dollars in other dollarized, or like the Fiji dollar and the Australian dollar and the New Zealand dollar, and maybe even the Norwegian kroner are coming down against the American dollar going up. Og de andre dollarene vi har fra Australia, New Zealand, Fiji, og kanskje til og med den norske kronen, de går ned i forhold til den dollaren i USA. I don't know where that's going to end. Jeg vet ikke hvor det kommer til å ende. But it will be very interesting to watch over the next few months. Men det vil være veldig interessant å betrakte det i løpet av de månedene som foran oss. The other thing that I should point out Det andre som jeg har lyst til å understreke is that we have midterm elections coming up in the November of this year. At vi har et valg i Amerika i november i år. It will be interesting to see whether or not Republicans or Democrats are elected to the open seats in Congress and the House of Representatives. Og det vil være interessant å se hvor mange konservative og hvor mange liberale som egentlig får plassene i Kongressen og ja. Just yesterday there were some primary elections. I går så begynte det noen sånne forskuddsvalg. And Republicans have taken a strong lead in some of those races. Og republikanerne, de faktisk leder på en del av So meningsmålingene. I haven't analyzed that yet, but I'm watching that very closely. Jeg har ikke riktig analysert det ennå, men jeg holder nøye øye med det. Right now, the Republicans control the House and the Senate as well as the presidency. Så republikanerne nå de hersker både i senatet, i huset, hva nå enn det betyr, og de har president. De har også president. If they retain the House and the Senate, Hvis de klarer å holde på huset og senatet, Mr. Trump will have almost a free hand through the rest of his first term, except for the election for his second term. så kommer Trump til å ha nesten fritt spillerom i denne delen av sin regjering. But I suspect that if they retain the House and the Senate, Og jeg tror at hvis de klarer å holde på huset og senatet, that will pretty much guarantee a second term for Mr. Trump. så tror jeg nesten helt sikkert at Trump vil bli gjenvalgt. Because he will keep doing the things that make evangelicals happy. For han kommer til å fortsette å prøve å gjøre de evangelikale glad. But the things that are really important to the evangelicals, Men det som virkelig viktig for de evangelikale, Mr. Trump has very effectively addressed. det har Trump virkelig respondert på. Altså han har First of handlet all, på det. evangelicals now have much more power. Altså de evangelikale har nå mye mer makt.
They are influencing many decisions of the president as well as Congress. Og de har innflytelse på veldig mange av beslutningene som tas både av presidenten og kongressen. They are constantly going from the, they're constantly coming into the White House, they're constantly going into the Congress. De går konstant inn i presidentens hus og også inn i kongressen, snakker med dem. And they are constantly being asked by telephone what they think about certain issues and what recommendations they have for decisions. Og de blir også rådspurt overfor telefonsamtaler. Hva skal vi gjøre i denne situasjonen? Hva syns dere? Hvordan tenker dere det burde være? Mr. Trump is working with them very closely. Mr. Trump han arbeider veldig nært med dem. And they love it. Og de elsker det. They've never had so much power in all of American history. De har ikke hatt så mye makt i hele Amerikas historie. And I don't think they're going to want to let go very easily. Og jeg tror ikke at de kommer til å gi opp veldig fort. And it's very interesting that one thing they're fighting is what is known as the deep state. Og det er en ting som de kjemper imot, og det er det som blir kalt deep state. Den dype staten. Do you know what the deep state is? Vet dere hva denne dype staten betyr? It's the bureaucracy. Det er byråkratiet. The bureaucracy of the CIA, the FBI, and a bunch of other major departments of government. Byråkratiet som er knyttet til CIA og FBI og andre de her delene av regjeringen. Many of the bureaucrats that have been in there have been in those departments for many years. Og mange av de byråkratene som er i de her avdelingene, de har vært der i årevis. And they strongly supported Mr. Obama Og de støttet Obama veldig sterkt. and the liberal direction of the United States. Og de støttet også den her liberale retningen som USA gikk i. And they too have been fighting Mr. Trump. Og de har også kjempet mot Trump. Yet he is orchestrating a big change in the deep state. Gradually, quietly, silently, behind the scenes. Men bak kulissene så arbeider Trump nå sterkt for å endre dette. Gradually, quietly, silently, behind the scenes. Sakte, forsiktig, bak kulissene. I thought you abbreviated a little bit. Sorry. I know enough Norwegian to be dangerous. Oh dear. The reason I say this is because the deep state, because you see things in the news right now, for instance, about the FBI. Grunnen til at jeg sier det her er fordi at du ser for eksempel i nyhetene, og så står det en del ting om FBI. The FBI is in big trouble. FBI er i store problemer. They have been caught red-handed doing some things that they shouldn't be doing. De er blitt fanget på fersk gjerning i å gjøre noe som de ikke burde gjøre. And the Russia investigation is from the CIA, and that's in big trouble. Og Russlands, det er et eller annet de har utforsket i Russland fra CIA, og de har også kommet i store problemer. They have been investigating for months. De har And months. utforsket ting der i månedsvis. And they still haven't found anything connecting Mr. Trump to the Russian state. Og de har fremdeles ikke funnet noe som forbinder Trump med den russiske staten. And all they've found is a few little, very little significance, things that happened with certain individuals, but that weren't connected to the Trump campaign. Alt de har funnet er noen småting som noen individer som har forbindelse med Trump har gjort for å kanskje forbinde seg med Russland, men det er helt småting. But the FBI, the deep state in the FBI has been undermined. The CIA is being undermined. Så FBI har blitt på en måte trykket ned under Trumps regjering, og CIA de er også ved å bli trukket ned. Mr. Trump is no fool. Trump er ikke en dumming. He is a pragmatist. Han er en pragmatiker. Hva er det? Vet ikke? Han gjør mange ting. Hæ? If he sees What is it? he's practical. I probably translated it wrong. Pragmatist is someone who's practical. Og han er en praktiker, han er praktisk. Sorry, my English. I'm sorry. I shouldn't have done that to you.
Stine is my good friend, and I can play games with her sometimes. Just say practical, it's practical. Yeah. He's practical. He sees a problem, and he goes after it to solve it. Så han praktisk, og han ser et problem, og så går han for å løse det. Other politicians are not so practical. Andre politikere ikke like praktiske. And this is what the evangelicals really like about Mr. Trump. Og det det som de evangelikale virkelig liker med Trumf. Now, the second thing that he offered them Det andre som han, Trumf tilbød de evangelikale, was to appoint conservative judges to the federal bench, var the courts. å få inn mer konservative dommere. There are several levels of federal courts. Yes. Så det forskjellige nivåer, altså domstoler i USA. The Supreme Court, of course, is the focus of most situations. Høyesteretten jo det som egentlig der hvor det meste bestemmes. And it happens that Mr. Trump had an open seat on the Supreme Court when he became president. Og det var sånn at Trump han hadde en åpen plass i høyesteretten. Because of the death of Antonin Scalia. Fordi at Anton Scalia hadde dødd. And the Congress was unsuccessful in appointing Mr. Obama's nominee. Og de fikk ikke inn Obamas kandidat. Let me put it another way. La meg si det på en annen måte. They refused to appoint, or Receive. I'm missing the word. Nemlig. No, hang on. Confirm, that's the word. They refused to confirm Mr. Obama's nominee. Og de nektet å bekrefte Obamas kandidat. The reason was because the Senate was controlled by Republicans. Grunnen var at senatet var kontrollert av republikanere. They were hoping that a Republican would be elected president of the United States, and of course he was. Og de håpet at det ville være en republikaner som ville bli president, og det ble det jo. In the end, they approved or confirmed Mr. Trump's nominee, Neil Gorsuch. Og til sist da, så bestemte de seg for å godkjenne den kandidaten som Trump hadde foreslått, som het Neil Gorsuch. But that's not the only judge. Men det ikke den eneste dommeren. For probably the first time in history, in American history, For kanskje første gang i amerikansk historie, an incoming president had more open seats in the federal bench så hadde en ny president mer ledige plasser i federal courts. I den føderale retten. More than any other president in American history. Mer enn noen annen president i Amerika. Så There were nearly 90 open seats. Det var nesten 90 åpne plasser. Which is huge compared to other historical numbers. Som et stort tall i forhold til andre historiske tall. And if he nominates all the potential open seats that will arise through his first term, og hvis han tar seg av alle disse åpne plassene som vil komme i løpet av hans første periode, he will have nominated and confirmed nearly 150 judges. Så vil han ha nominert og bekreftet nesten 150 dommere. Now these judges are appointed for life. Og disse dommerne, de får jobben på livstid. So he will have changed the face of the American court system dramatically. Så det vil si at han vil ha endret rettssystemet i Amerika på en drastisk måte. And in his first year and 5 months, og i sitt første år og 5 måneder, he has already nominated at a faster pace than any president in American history. Så har han allerede nominert folk fortere og raskere enn noen andre presidenter. He has succeeded in having confirmed more of these judges than any president in American history. Og han har ikke bare nominert, men han har også fått bekreftet flere av de dommerne han har foreslått enn det noen annen amerikansk president har gjort. He is on track
to change the court system from a liberal system to a more conservative system. Og han I ferd med å forandre rettssystemet fra et mer liberalt til et mer konservativt system. Faster than any president in American history. Og det raskere enn noen president har gjort tidligere. When he, in his first year, I sitt første år he had nominated well over 50 judges så nominerte han vel over 50 dommere, and had, well over 80 judges vel over 80 dommere, and had 56 of them already confirmed. og 56 av dem har han allerede fått bekreftet. That was the last time I looked at the numbers. Det siste gang jeg så på tallene. And there's been 5 more months since then. Og siden det så har det vært 5 måneder. And of course this is continuing at a very rapid pace. Og selvfølgelig så skjer det her veldig raskt Så- rask rekkefølge. By now the numbers are much larger. Så nå vil tallene være enda mye større. The evangelicals are thrilled. Og de evangelikalske Karl selvfølgelig kjempeglad. These judges aren't merely conservative judges. For de fleste av disse dommerne konservative dommere. Many times historically judges have drifted toward the left Historisk sett så har ofte dommerne hatt lett for å bevege seg I venstre retning. I mean, conservative judges have drifted toward the left. Konservative dommere har driftet mer mot venstre. And these are not the kind of judges that they are appointing now. Og det ikke den type dommere som han setter inn nå. The reason they've drifted to the left is because conservative presidents electing conservative judges were choosing judges that would meet both the minds of the Democrats and the Republicans enough to get them confirmed. Grunnen til at tidligere en konservativ dommer hadde en tendens til å bli mindre konservativ, var fordi at presidenten det var fordi at de nominerte en konservativ kandidat som de liberale også kunne godkjenne. Altså han var liberal nok til at de kunne godkjenne han. But with the Republicans in control of the House and the Senate, Men siden republikanerne nå har kontroll over både huset og senatet, and really it's the Senate that matters, og det jo egentlig senatet som viktig because it her, is the Senate that confirms the judges, for det senatet som bekrefter dommerne, with the Senate under the control of the Republicans, med senatet under republikanernes kontroll, he is able to appoint judges that are much more conservative than normal. så han I stand til å utpeke dommere som mye mer konservative enn normalt. In fact, he has been appointing judges that are known as originalists. Han har vært I stand til å utpeke dommere som man kaller originaler. That means that they will rule according to the original intent of the founders of the Constitution. Det betyr at de har til hensikt å styre landet slik som forfedrene som lagde grunnloven tenkte. Liberals view the Constitution as a living document that can change. De liberale de ser på grunnloven som et dokument som man kan forandre, Conservatives have the exact opposite view. mens de konservative har det helt motsatte synet. So that means that the judges that are being appointed to the federal courts Så det betyr at dommerne som blir utpekt til den føderale retten are ideologically committed ideologisk yeah, I know, but it's just not coming. I know. They're committed I know. ideologically. Nei. De er bestemt, altså de vil gjøre det. De vil gjøre det ideologisk som blir sagt på en måte. All right. To this idea of originalism. Ja, de er hengitt til denne ideen om å gå tilbake til originalen. Which will bring America back to its constitutional foundations. Som tenderer til å bringe Amerika tilbake til det grunnloven egentlig stod for. Again, the evangelicals love Mr. Trump for doing this.
Og de evangelikale, de elsker Mr. Trump fordi han gjør dette. They envision changes in the abortion law. De forestiller seg forandringer i abortloven. They're already seeing changes in religious liberty. De har allerede sett forandringer når det gjelder den religiøse friheten. And they also want to draw back the advances with even same-sex marriage. Og de har faktisk lyst til også å trekke tilbake fordelene som de homoseksuelle har And hatt. transgenderism and all of Og those. de er også imot det her transgender, altså det her biseksualitet og sånne ting. In fact, Mr. Trump, one of the decisions that he made was to limit the possibility of transgenders serving in the military. En av de tingene som Trump har snakket om, det er å begrense de som er sånn biseksuelle og deres rettigheter i militæret. And the evangelicals love it. Og de evangelikale, de elsker det. He is matching their mind politically. Han matcher opp med hvordan de tenker politisk. The last thing that he's doing, or that I'm going to talk about anyway, the last thing is that he was going to destroy the Johnson Amendment. Og det siste som jeg nevnte var at han prøver å ødelegge det her Johnson Amendment. And he has effectively done it, Og det har han gjort veldig effektivt. at least while ever he is president. Sorry. At least while ever he is president. Ja, i hvert fall i løpet av hans presidentperiode. He issued an executive order Han sendte ut en executive order, altså sånn, hva er det heter, vetorett, tenker jeg. instructing the Internal Revenue Service Og han ga instruksjoner til de... instructing the Internal Revenue Service, or the IRS, Ok, så han instruerte de som... Jeg vet ikke hva alle disse politiske ordene er. the tax body, De som hadde med skattekontoret, instructing them not to prosecute anyone who violates the law. at de ikke skulle rettsforfølge dem som går imot loven. In other words, he's essentially prevented them from applying the law to these evangelicals. Så det vil si at han nekter på en måte myndighetene å bruke denne loven mot de evangelikale. Altså, can I explain this law again? Yeah. Okay. Altså, den loven her er det klart hva den loven handler om. Det er en lov som gjør at kirker ikke behøver å Tar ikke del i politikken. Ja. So these are the things that he has been doing with these evangelicals. Så det er det som han har gjort med disse evangelikale. Now I want to point out something. Og det er en ting som jeg har lyst til å understreke. I want to show you something Jeg har lyst til, from the spirit of prophecy that's extremely interesting. jeg har lyst til å vise dere noe fra profetiens ånd, som er veldig interessant. All right. All right. Nowadays, the evangelicals are crawling all over the White House and all over the Senate and the House. Nå til dags er det som om de evangelikale krabber rundt i alle bygningene i Senat og i Det hvite hus og prøver å ha en innflytelse. I have one question. Men jeg har et spørsmål. Where are the bishops? Hvor er biskopene? Under George Bush, the bishops were crawling all over the White House. Når George Bush var president, så var det biskopene som var rundt omkring overalt i Det hvite hus. Bush was so connected to the bishops that people even speculated that he would become a Roman Catholic after leaving the presidency. Bush var så forbundet med de her biskopene at det var til og med folk som spekulerte i om Bush ville bli en katolikk. The bishops were all over the Congress as well. Biskopene var overalt i kongressen også. But now you hardly hear anything about the bishops. Men nå hører du nesten ingenting om biskopene. And Adventists tend to focus on the Roman Catholics. Og adventistene har jo en tendens til å fokusere på de romerske katolske And we kirke. forget that the evangelicals will have a very big part to play in the end times. Og vi glemmer at de evangelikale vil ha en stor rolle å spille i endetiden.
But the bishops have backed away and let the evangelicals take the lead. Det som om biskopene har på en måte trukket seg tilbake og latt de evangelikale få lov til å lede. 30 years ago, or maybe even 10 years ago, this would have been impossible. For 30 år siden, eller kanskje til og med bare 10 år siden, så ville det her vært umulig. Evangelicals can't work together. Evangelikale kan ikke arbeide sammen. They don't know how to work together. De vet ikke hvordan man skal samarbeide. They're all the time fighting with each other. De kjemper med hverandre hele tiden. They're so theologically diverse with so many different issues that they constantly throw arrows at each other, you know, and poke at each other. De så teologiske forskjellige med alle sine forskjellige kirkesamfunn at de tenderer til å krangle seg imellom. They can't get together and work together. De kan ikke komme sammen og arbeide sammen. Except for the ecumenical movement. Med unntak av den økumeniske bevegelsen. The ecumenical movement is a Roman Catholic thing that started after Vatican II. Den økumeniske bevegelsen en romersk-katolsk bevegelse som startet etter det andre vatikansk konsil. And it started off by the Catholic Church inviting Protestants to join them in social projects. Og det begynte med at katolikkene inviterte protestantiske ledere til å ta del med dem i sosiale To solve prosjekter. social problems. For å løse sosiale problemer. And over time they began to talk to them about their doctrines, and they began to discuss ecumenical doctrinal unity. Og etter hvert som tiden gikk, så begynte de å diskutere lærepunkter og mulighet for enhet. And when you do ecumenical projects together and social projects together like that, Og når du gjør økumeniske prosjekter, sosiale prosjekter sammen, eventually evangelicals lost, or Protestants I should say, lost their protest. så var det som om protestantene mistet protesten sin. And consequently they began to be friendly with the Roman Catholics. Og konsekvensen var at de begynte å lage vennskaper med den katolske kirke. And when the doctrinal discussions started, Og når da de læremessige diskusjonene startet, the point was that you lay aside any doctrine that is distinctive and only focus on the doctrines that are the same. så bestemte man seg for å legge vekk de punktene hvor man ikke riktig kunne enes, og bare fokusere på det man kunne enes om. And now the ecumenical movement has matured. Og nå har den økumeniske bevegelsen modnet. And all these evangelical and Protestant churches, or formerly Protestant churches, are rushing off to join with Rome. Og alle disse tidligere protestanter og evangelikale, de løper for å forene seg med Rom. At the same time, Samtidig evangelicals have been learning their lessons from the Catholics. så har de evangelikale lært en lekse fra katolikkene. Now the evangelicals have seen how to work together even though they disagree on doctrine. Nå har de evangelikale lært å arbeide sammen selv om de ikke enige i doktrinelle spørsmål. Now they can join together in political projects and in social projects and in other things on which they can all agree. Nå kan de være sammen i sosiale prosjekter og teologiske prosjekter, forskjellige prosjekter hvor de alle kan være enige. And that's what they have done in electing Mr. Trump. Og det det de har gjort når de har gått sammen om å velge Mr. Trump. They have worked together for the first time in American history on a major political project. For første gang i amerikansk historie så har de klart å samarbeide om en stor politisk sak. And the bishops have backed off. Og biskopene har liksom trekket seg tilbake. They're letting the evangelicals run the show. Og de lar de evangelikale kjøre løpet. And this fits with prophecy. Og dette passer med profetien. I'm going to read you two statements. Jeg skal lese 2 sitater for dere. These are from two different books. Det her fra 2 forskjellige bøker. One is from Great Controversy, the other is from 4th volume of the Spirit of Prophecy. En fra Mot historiens klimaks, og en fra det andre bindet av vitnesbyrdene. And I'm going to show you that these two statements are identical. Og
Og jeg har lyst til å vise dere at disse to sitatene egentlig snakker om samme sak. except for one phrase. Utenom en liten setning That makes a huge difference som gjør en stor in forskjell our understanding. i vår forståelse. The fourth volume of Spirit of Prophecy was written for Seventh-day Adventists. Ok, så det er det fjerde volumet av vittnesbyrdene, og det ble skrevet til But it is syvendagsadventister. also the precursor for great controversy, which was expanded and made for the public. Men det var også på en måte grunnlaget for boken Mot historiens klimaks, som ble utvidet og gjort mer leselig for den generelle And befolkningen. certain adjustments and edits were made Og det var noen forandringer som ble gjort to make the book more readable for the public. for å gjøre boken mer tilgjengelig og leselig for den But generelle the befolkningen. difference in these two statements Men forskjellen på disse to sitatene gives us some insight about where we are in the stream of religious liberty. gir oss innsikt om hvor vi er i forhold til religiøs frihet. They are familiar statements. Det er ikke noen egentlig nye Here sitater. is the statement from Great Controversy, page 607. Her er sitatet fra Mot historiens klimaks 607 i den engelske utgaven. As the controversy extends into new fields and the minds of the people are called to God's downtrodden law, Satan is astir. I det konflikten vider seg til større felter, og Guds folks sinn blir, eller deres sinn blir kalt til å beskue Guds lov som er blitt tråkket under fot, så blir Satan opprørt. The power attending the message only maddens those who oppose it. Og det budskapet, den kraften som følger budskapet, det gjør de enda mer sinte som går imot det. The clergy will put forth almost superhuman efforts to shut away the light, lest it should shine upon their flocks. Ja, lederne i menighet, altså clergy, det er på en måte de prestefolket, vil ha en nesten overmenneskelig anstrengelse for å lukke lyset ute, slik at det ikke skal skinne på deres flokk. By every means at their command, they will endeavor to suppress the discussion of these vital questions. Ved alle midler som de har til rådighet, vil de prøve å undertrykke diskusjonen av disse viktige emner. The church appeals to the strong arm of civil power, and in this work, Kirken vil appellere til statens kraftige arm, og i dette arbeidet, and this is the phrase, og så kommer det her, Papists and Protestants unite og i dette arbeidet vil pavefolk og protestanter forene seg. and their point of uniting is to enact a Sunday law. Og det står om her at de vil forene seg om, det er i å få til en søndagslov. Now I'm going to read you the same statement from fourth volume of the Spirit of Prophecy. Og nå skal jeg lese det samme sitatet fra det fjerde bindet av vittnesbyrdene. And though it was written earlier, Og selv om det ble skrevet tidligere, it is much clearer. så er det faktisk mye klarere. All those sentences are exactly the same. Alle setningene til å begynne med er helt like. Until it gets down to the point and it says the church appeals to the strong arm of civil power, and in this work, Og så står det da, kirken appellerer til statens sterke arm, og i dette arbeidet papists are solicited to come to the help of Protestants. så blir pavefolk, altså, jeg vet ikke om det er riktig ordet, men papis is Catholics. Catholics, yeah, the priests. And, Ja, så vil disse altså katolske lederne, de vil bli valgt til å komme og hjelpe protestantene. Do you sense the difference? Kan dere se forskjellen? In the Great Controversy, it simply says they unite. I klimaksen så står det at, bare ganske enkelt at disse katolske lederne og protestantene vil forene seg. But in fourth volume of the Spirit of Prophecy, Men i det fjerde bindet av vittnesbyrdene, the bishops are behind the scenes and the Protestants are out front. And the bishops are waiting for the Protestants to invite them to join for Sunday observance. så er det som om
de her pavelige lederne er bak kulissene, og det er protestantene som er frontfigurene. Og protestantene ber om hjelp fra de her pavelige folkene til å komme med sine agenda. Now, in the past, the bishops were out front. I fortiden så var det de pavelige lederne egentlig som var i forfront. Now they are in the background. Men nå er de i bakgrunnen. And the evangelicals are out front. Og det er de evangelikale som egentlig leder ut. They're only waiting now for the evangelicals to invite them to join for Sunday enforcement. De venter egentlig bare på at de evangelikale skal invitere dem til å forene seg med dem i å gjennomføre I søndagsskolen. don't know how long that will be, Jeg vet ikke hvor lang tid det vil ta, and I don't know if it is even going to happen og jeg kan ikke si at det kommer til å skje at this point in time, her og nå, i denne tidsperioden, or from this point forward. eller ja, i den helt nære fremtid. The angels can still get in the way and change the politics. Englene kan selvfølgelig ennå komme inn og endre det politiske bildet. Mr. Trump will have his time, and maybe they will change, and so that America goes back to more of its previous set of circumstances. Ja, Mr. Trump kan være at han må trekke seg tilbake, og at det går litt tilbake mer til normale tilstander. We don't know what the throne room in heaven is going to tell the angels to do. Vi vet ikke hva tronrommet i himmelen vil fortelle englene at de skal gjøre. But if things keep going in the trajectory that they are right now, Men hvis ting fortsetter i den linja som de gjør akkurat nå, these evangelicals will eventually be pushing for a Sunday law. så kommer disse evangelikale til sist til å be om en søndagslov. We're told in the spirit of prophecy that what will trigger the Sunday law Vi blir fortalt av profetien sånn at det som vil bevirke søndagsloven, is massive disasters. det er store katastrofer. Because they will appear as if they are the judgments of God For det vil se ut som disse store katastrofene er Guds dom. on a nation that has gone astray morally. Guds dom over en nasjon som har gått moralsk på ville vanker, Like Sodom. slik som Sodoma. And this will trigger the strong political thrust to bring America back to God. Og det her vil virkelig bevirke at Amerika vil ha et push til å gå tilbake til Gud, Which will lead to the Sunday law. som vil lede til søndagslovene. And at some point, Og på et tidspunkt the homosexual agenda and the other liberal agendas så tror jeg at så vil den her homoseksuelle seksuelle agendaen, og også andre liberale agendaer, will lose their power over America. de vil miste sin makt over Amerika. And when that happens, Og når det skjer, you can be sure the evangelicals are going to start pushing for religious laws, worship laws, Så kan du være other ganske- kinds of religious laws. så kan du være sikker på at de evangelikale vil be om andre religiøse lover. So we are on the precipice, Så vi er virkelig på stupet, in my perspective. ifølge det, slik som jeg ser det. The precipice in which religious liberty is about to go over the cliff. Et stup hvor den religiøse friheten er ved å falle over stupet. And when it does, Og når det skjer, we could pull back from the precipice. det kan selvfølgelig hende at vi trekker oss tilbake fra The stupet. angels may take a few steps back with their political, it's the angels that control the politics. Det kan hende at englene lar det gå litt tilbake igjen. Jeg vet ikke, for det er jo englene som egentlig kontrollerer We politikken. wrestle not against flesh and blood. For vi kjemper ikke mot kjøtt og blod. It's the principalities and powers of heaven. Det er disse makter og myndigheter i himmelrommet. You got the enemy and his powers, and you got the angels of God and their power. Du har fienden og hans makter, og du har Gud og hans makter. And the enemy can't do anything without God's permission. Og fienden kan ikke gjøre noen ting uten at Gud tillater det. So it's the angels of God that withhold or let go the winds of strife. Så det er Guds engler som holder tilbake eller lar stridsvindene gå. So they could step back. Så de kunne komme til å trekke seg tilbake. But if they do not, Men hvis de ikke gjør det, we are very close. så er vi veldig nær stupet. Now, I honestly don't think that Mr. Trump is likely to impose a Sunday law. Jeg tror egentlig ikke at Mr. Trump vil være den som vil komme med søndagslov. Then again, he could. Men det kan godt hende. Especially if his evangelical colleagues really push hard on him.
Spesielt hvis at de evangelikale virkelig presser ham hardt. After a series of rapidly unfolding natural disasters. Etter en rekke av naturkatastrofer som kommer etter hverandre. I mean, just imagine 3 or 4 hurricanes destroying 3 or 4 big cities in America. Bare forestille dere hvis det skulle komme 3-4 orkaner og ødelegge 3-4 store byer i Amerika. Imagine a major earthquake striking the west coast. Prøv å forestille dere et stort jordskjelv som ødelegger vestkysten. Destroying Los Angeles Basin and the San Francisco Bay Area. Som ødelegger i San Francisco og hva var det andre? Los Angeles, takk. Just imagine this. Bare prøv å forestille dere det. These things are already prophesied to happen. Disse tingene har allerede blitt sagt at vil skje. The spirit of prophecy is very clear about this. Profetien sånn er veldig klar når det gjelder det. But maybe it's not time yet. Men kanskje er det ikke tiden ennå. What I want to say in closing Men det jeg har lyst til å si i det vi is slutter, that in light of all of this, er at i lyset av alt det her, Norway, in spite of its being way up here in the north, så er det slik at Norge, selv om det er helt langt her oppe i nord, it is still going to be affected by what happens in America. det kommer fremdeles til å bli, allikevel til å bli influert av det som vil skje i Because Amerika. what happens in America will also affect what happens in Europe. For det som skjer i Amerika, det vil også ha innflytelse på det som skjer i Europa. And what happens in Europe is going to affect what happens in Norway. Og det som skjer i Europa, det vil selvfølgelig ha innflytelse på hva som skjer i Norge. It may not be direct, Kanskje ikke direkte, but it will be indirect. men kanskje indirekte. And I believe that we as God's people Og jeg tror at vi som Guds folk have a very important point in our history right now. er på et veldig viktig punkt i historien akkurat nå. It is crucial that we understand where we are in time Og det er veldig viktig at vi forstår hvor vi er i tiden. and learn to live by God's commandments. Og lærer å leve etter Guds bud. Because that's the Sabbath commandment in particular is the test for the last days. For vi vet at sabbatsbudet spesielt vil bli en prøvepunkt i den siste tid. And you will be brought to the test. Og du kommer til å bli stilt på den prøven. You only have a certain amount of time left. Og det er bare litt tid igjen. This is the time to get your life right with God. Og det her er tiden til å få livet i orden med And Gud. bring it into harmony with God's principles Inn i harmoni med Herrens prinsipper. so that you will be living in Christ at every moment. Slik at du vil være i Kristus hvert øyeblikk. May God bless you. Må Gud velsigne dere. Let us close with prayer and then I'll open the floor for some questions. La oss ha en bønn, og da vil jeg åpne for noen spørsmål. Okay? Let us kneel if we can. La oss knele hvis vi kan. Father in heaven, Far i himmelen, we see some big changes taking place. vi ser noen store forandringer som skjer. We realize that we're not yet where you want us to be. Vi forstår at vi ennå ikke er der hvor du ønsker at vi skal We være. pray that you will sanctify our lives. Vi ber om at du må helliggjøre våre Give liv. us a sense of conviction of duty, At du må overbevise oss om hva som er vår plikt. that we may live according to God's law, the law of Jesus Christ, Slik at vi kan leve i harmoni med Guds lov, med Jesu Kristi lov. and that our lives may reflect His character, Og at våre liv kan reflektere hans so that we may karakter. receive the latter rain. Slik at vi kan ta imot senregnet. And we thank you and praise you Og vi takker og ber og priser for deg. all that you've done for us so far and your great mercy toward us. For alt du har gjort for oss så langt, og for din store nåde mot oss. And now we ask you to forgive our sins, Og nå ber vi om at du må tilgi våre synder, that we may live now in the righteousness of Christ. slik at vi kan leve i Kristi rettferdighet. In His name I pray. I hans navn ber jeg. Amen. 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 All right, are there any questions? Er det noen spørsmål? Ingar? Jeg tar det på norsk, så det går i seg. Kan du gjenta det, så vi får det? Du kan gjenta spørsmålene. Du nevnte
at presset kom ifra de evangeliske, protestantiske menighetene. You mentioned that the pressure came from the evangelical Protestant churches. Og derfor så spør jeg om den virker jo i dag som om at det også beveger seg innenfor Guds menighet, som har begynt å lagt press på den adventistiske læra og forståelsen og profetien sånn. And in light of that, we see that there also is a group inside our own church that are making a pressure against the spirit of prophecy and against the counsels that we have received. Og det er jo, vi føler oss jo under et veldig press når det gjelder å forandre adventismen. And we feel under great pressure as we see Adventism being changed. Det kunne jo vært mer konkret, men jeg ønsker et svar på om du kan si noe om det presset, eller det som jeg nå henviser til. I could have been more specific, but I just want to know your thoughts when it comes to that type of pressure. Well, the enemy has to be permitted to manifest himself both in the world and in God's church. Fienden må få lov til å manifestere seg både i verden og i menigheten. So we can expect more of this kind of thing. Så vi kan forvente mer av disse tingene. But if you are going to be faithful to Christ, you cannot go along with it. Men hvis du skal være trofast mot Kristus, så kan du ikke bli med på det presset. You have to be a free-thinking person that studies your Bible. Du må være et frittenkende menneske som studerer Bibelen. And you must raise your voice when you see something that's not right. Og du trenger å løfte røsten din når du ser noe som ikke er riktig. Many people are afraid to speak up when they see something ecumenical going on or some kind of misbehavior of the leaders. Det er mange som er redd for å si noe når de ser det her økumeniske bevegelsen komme inn, og at ledelsen gjør det som ikke er bra. But God put you in that position to test you to see if you would stand strong. Men jeg tror at Gud setter oss i denne posisjonen for å se om vi vil være sterke. Now, if you are disfellowshipped from the Adventist Church, Og hvis du skulle bli kastet ut av adventistmenigheten, that's not your problem, that's their problem. så er ikke det ditt problem, det er deres It's problem. God's problem. Guds problem. You can still be faithful to the Lord Du kan fremdeles være trofast mot Herren. under any circumstances. Samme hvilken omstendigheter du skulle komme inn under. Don't expect church leaders to support those who oppose them. Ikke forvent at menighetsledere skal støtte dem som går imot dem. That's my take. Det er sånn jeg ser det. Okay, anyone else? Er det religiøs forfølgelse i USA? Og kan du si litt mer om religiøs forfølgelse i andre land? Is there religious persecution in the States? And can you say a bit more about the religious persecution in other countries? Okay, religious persecution has actually taken an unexpected format. Den religiøse forfølgelsen har tatt en vinkel som egentlig var uventet. And it's unexpected because the same-sex or the same-sex marriage agenda has been starting to persecute those who refuse to comply with their equality agenda. Uventet fordi at den har blitt angrepet av homoseksuelle som er sure på dem, som ikke går inn for deres agenda. For instance, For eksempel,
now that same-sex marriage is legalized in America, Nå når det lovlig å gifte seg med en av samme kjønn I Amerika, there's no longer tolerance of opposing views in the marketplace. så det ikke lov å komme med syn som går imot det I offentligheten. And Christians who run businesses, Og kristne som for eksempel har en business, altså en bedrift, such as wedding businesses, for eksempel bedrifter som har å gjøre med brylluper, altså arrangere brylluper, who sell flowers to weddings, som selger blomster til or brylluper, who sell decorated cakes to weddings, eller som dekorerer kaker til bryllup, or who sell photography services to weddings, eller fotografer I forbindelse med brylluper, or wedding venue locations. eller utleie av lokaler til brylluper. If they refuse to serve same-sex weddings, Hvis de nekter å ta imot kunder the som same-sex homoseksuelle, couple brings a lawsuit against them. så skjer det da at de her homoseksuelle de kan gå til rettssak med dem And gets a judgment against them. og få dem dømt. And either they pay a fine, Og enten da så må de betale en stor or they go bot, to jail, eller så må de gå I fengsel, or they close down their business. eller så lukker de bedriften. They're trying to remove all businesses from the marketplace that do not support same-sex equality. Så på den måten så prøver de å få vekk alle bedriftene på markedet som ikke går inn for det her homoseksuelle og lesbiske opplegget. And this is very offensive to evangelicals and religious people of all denominations or persuasions. Og det selvfølgelig noe som veldig fryktelig, både for evangelikale og andre religiøse. This is the kind of persecution that's been going on since President Obama and the Supreme Court approved same-sex marriage. Og det den type forfølgelse som egentlig har skjedd etter at Obama gikk inn for denne homofililoven. Right now, before the Supreme Court, there has reached a case Det kommet opp en sak nå. of a cake decorator in Colorado Det var en kakedekoratør I Colorado who lost a lawsuit som tappte en rettssak because he refused to decorate a wedding cake for a same-sex couple. for han ville ikke dekorere en kake for et homoseksuelt par. The Supreme Court has already heard the arguments, Og høyesteretten har allerede hørt argumentene I saken. and if their ruling is on schedule, Og hvis de på tiden, altså den saken blitt gitt til høyesteretten, og hvis de følger tidsplanen sin, it will be handed down next month. så kommer de til å ta opp den saken neste måned. And if they support the cake baker, Og hvis de støtter kakebakeren, then religious freedom will be restored, at least substantially. så vil den religiøse friheten egentlig få et stort oppsving. It's basically been removed in this particular specific way. Fordi at egentlig så har den jo blitt tatt bort på denne måten. And Mr. Phillips, Jack Phillips, the cake baker, Og Jack Phillips, som han bakeren, will be able to continue his business while at the same time discriminating against same-sex weddings. han vil kunne fortsette å bake kaker, og fremdeles kunne si nei til homoseksuelle. That's if they uphold his religious convictions. Det hvis de støtter hans religiøse overbevisninger. And if they do uphold his religious convictions, Og hvis de gjør det, then other cases, such as florists, photographers, and others, will be joined into them. så vil også de som handler med blomster og andre ting I tilknytning til brylluper, de vil kunne også få godt ut av det. And that'll be a very good thing for religious liberty. Og det vil være veldig bra for religionsfriheten. If they do not support it, Men hvis de ikke støtter det, then on the national level, så vil det på et nasjonalt nivå there will be the support for persecution of Christian businesses in the marketplace. bli støtte
ofte for forfølgelse av kristne bedrifter på markedsplassen. not just in some liberal states. Ikke bare i de liberale statene. So everybody's watching this one court ruling at the Supreme Court. Så alles øyne mot denne rettssaken som skal finne sted If nå. Mr. Obama would have gotten his nominee into the court, there's no doubt that the decision would be in favor of the same-sex agenda. Og hvis Obama hadde fått inn sin kandidat i høyesteretten, så ville det helt sikkert blitt til fordel for de homoseksuelle. Because he would have replaced a conservative judge. For han ville ha kommet til å putte inn en liberal i stedet for en konservativ dommer. With a liberal judge. However, that didn't happen. Men det skjedde ikke. And consequently, the question is still open as to how the court is going to rule. Og derfor så spørsmålet ennå åpent hva som kommer til å bli resultatet. So we will see what will happen, and I will certainly be reporting on that issue. If you're getting my email briefings, I'll be telling you what's going on with that one. Og for dere som får e-mailer fra meg, så skal jeg helt sikkert fortelle dere om hva som kommer til å skje. There's other little things going on in various cities or towns that impinge on religious liberty questions. Det andre småting som skjer rundt omkring i byer og landsbyer som har noe med religiøs frihet å gjøre. But the same-sex marriage issue is the big one. Men den store temaet egentlig de her homoseksuelle ekteskapene. Any more questions? Flere spørsmål? Men hva slags grunnlag liksom ga han fyren da, som nekta dette her? The man that refused to bake the cake, what was his argument? What was his argumentation for refusing it? Okay, he believes the Bible. Han tror på Bibelen. And the Bible is against homosexual Bibelen sier at and against homosexual marriage. man ikke skal gifte seg når man av samme kjønn. And he believes that his decorating of the cake is artwork. Og han føler at å dekorere kaka, det et kunstverk. Which is which is protected by the First Amendment of the Constitution. Han føler at det et kunstverk som burde bli beskyttet av grunnloven som sier at man har religiøs frihet. So he argues that the same-sex equality agenda is superseded by his religious freedom. Så han sier at det som disse homoseksuelle og sånn, de må være under grunnloven, altså at grunnloven det høyeste, hvor det står at man har religiøs frihet. The Colorado Human Rights Commission and the courts so far Altså, de her har vært oppe på lavere nivå, den saken, og så langt have sided with the homosexuals så har de tatt side for de and said homoseksuelle. that homosexual rights supersede religious freedom. Og de har sagt at de homoseksuelles rettigheter står over religiøs frihet. So that's the difference. That's what he's arguing. Det det han argumenterer med. Altså, han sier at religiøs frihet over homoseksuelle rettigheter, mens de andre sier at det motsatt. Which is the higher principle? Religious freedom or homosexual rights? Så Homosexuals are just a minority of society, very small minority of society. som han sier, altså, egentlig de homoseksuelle jo bare en veldig liten del av samfunnet, så hvorfor skal man sette deres rettigheter høyere enn grunnloven? And yes, the Constitution is designed to protect small minorities. Og ja, grunnloven der for å beskytte minoriteter, So this argument is very significant. så det som skjer her veldig viktig. Ja, at liksom det der at homoseksualitet, ja, det jo blitt veldig sånn blåst opp da. At de har kommet ut av skapet, alle disse folka her og sånn, men altså synd synd, ikke sant? Tenk på alle samboer, liksom alle samboerskapene, det jo egentlig, det jo en like stor synd det, egentlig. Yes, she just says that, you know, this sin of homosexuality has become very much focused on, but what about all heterosexual people who are living together before marriage? Yes, It's as big a sin. Yeah. It's no bigger sin. That's not the issue in these court cases. Jeg sier at det ikke egentlig det som tema i de her rettssakene. The issue is, what does Jack Phillips have in terms of his own First Amendment rights? Det som spørsmålet om Jack Phillips kan bli forsvart av grunnloven. And other people have the same problem. Solveig hadde et først, så ja. Altså, han har jo en svigersønn som jøde, og dattera har visst nok også blitt med han da. Har ikke det noe å si for hans
syn på både jøder og Israel og lov og Bibel og sånt. Nå kan ikke det ha noe med saken å gjøre. She says Obama's son-in-law is a Jew, and his daughter has been kind of pulled in that direction too. So Oh, she she's asked, converted to Judaism. so she asked if that could have something also to do with his political stance and his attitudes towards the Jews and to the law and to all these things. Yes, I think it does. He can't reach Jared. Jared is one of his top advisors. Is that his son-in-law? Yeah. Ok, så hans sønn, svigersønn Jared, som er jøde, han er en av hans viktigste rådgivere. Jaha. And he can't even reach him by his mobile phone, from what I understand, from sundown Friday to sundown Saturday. Og han kan ikke engang ringe til han på mobiltelefonen når det er sabbat. Fra solnedgang fredag He til has the lørdag. Sabbath in his face every week. Men Han vet om sabbaten hver eneste uke på grunn av den svigersønnen. Han spurte jo også om å få litt forståelse for at han trakk seg tilbake når det var sånn Hanukka, eller hva du kaller det for noe. Yeah, Jared was also asking for understanding when he was withdrawing himself from the political pictures during Hanukkah or something like that. Yeah, Hanukkah. Yeah, yeah, yeah. He's a practicing Jew, and he's very committed. Ja, men det var altså han Trump selv som spurte om det. She said it was Trump who asked for understanding that he was withdrawing himself a bit during the Hanukkah. Oh, okay. I don't know. I didn't hear that one. De sa det på nyhetene. She said they said it in the news. Okay. Yeah. It is John. Yeah, the question, andre issue. En annet spørsmål, en stort spørsmål har vært om hvis Hillary hadde blitt første kvinnelige presidenten, hva hadde skjedd med denne her store spørsmålet om kvinneordinasjon? Okay. Og de rettighetene som folk kjemper for her, i alle religiøse sammenhenger. Okay. So he asked if Hillary had become the president, I got that part. how would that have influenced this big question about women ordination? In the church? I menigheten. Yeah, if Hillary was become president, it has gone over the world, right? Så du mener hvordan det hadde hatt innflytelse på dette spørsmålet om kvinneorganisasjon i menigheten, i vår menighet? Ja, for eksempel. Yeah, if that would have had influence on the question of women ordination in our church or other churches. I don't know. No. That's Han sier And det. if I vet did, ikke. if I said anything, it would be speculation. yes. Hvis jeg sa noe, så vil jeg bare Actually fight spekulere. for it. Yeah. And I'm not given to very much speculation Jeg at all. prøver ikke å spekulere. Okay, then it's Rita. ja, jeg hørte bare det at Again. det er kanskje spekulasjon. Men når det gjelder shabbaten, da, så at noen sier det at når det er snakk om denne søndagsloven, så kommer jødene til å bli unntatt, fordi at de er jo de evangeliske regner de for Guds utvalgte folk, ikke sant? At de har en egen rett. De har rett til å holde sabbaten på det grunnlaget, da. Well, she has heard, she doesn't know if it's like that, but she has heard that when the Sunday law comes, that the evangelical will give the Jews special permission to keep the Sabbath as they think that the Jews are under the law, things like that. It's possible, but I've never read anything in the spirit of prophecy on that point. Han sier det er mulig, men jeg har aldri lest noe inspirert om det. I don't know how the Jews will be treated under the Sunday law. Jeg vet ikke hvordan jødene vil bli behandlet under søndagsloven. Og så var det, skal jeg bare si når det gjelder religiøs frihet her hjemme også, det var jo snakk om abort da. Og da var det en kvinnelig lege som jobbet på et sykehus hvor de utførte aborter, og hun var jo kristen og ville ikke, hun nekta å utføre det, ikke sant? Og hun ble sparket, hun altså. She just wanted to make a comment on religious liberty here in Norway, because we have the abortion, and she said it was a female doctor in a hospital, and she was a Christian and she refused to do the abortion and she lost her job. Det ble vel rettssak og sånn, men jeg vet ikke hvordan det har gått. She says it was a court case, she doesn't know exactly the outcome, but... You have the same problems in a similar way as we have in America. Ja.
Because Norway is a liberal democracy. It's For very Norge er liberal. også veldig liberalt You know, styre. so, Eh, last question. ja, vi snakker om religiøs frihet på stupet. Hvem er sektene i dag? We are talking about religious liberty on the precipice. Who are the sects today? The heretics. Who are the sects? Well, God's people will be treated as heretics and as a sect of inappropriate lifestyle. Guds folk vil jo bli betraktet som kjettere og som sekteriske. Because they refuse to become part of the ecumenical movement. Fordi de nekter å være en del av den økumeniske And bevegelsen. I'm not meaning the whole of the Seventh-day Adventist Church. Og nå mener jeg ikke hele søndagsadventismenigheten. Most of the Adventist Church is going to collapse under the pressure of the Sunday law. For det meste adventistmenigheten kommer til å falle sammen under press av søndagslovene. Only the faithful few, Bare really, de få the remnant of the remnant, bare resten av resten are going to succeed in overcoming the enemy. kommer til å seire når det gjelder å overvinne fienden. And if you are faithful, you are likely to be marginalized and isolated by the Seventh-day Adventist Church, Og hvis du by the official Seventh-day Adventist. trofast, så kommer du sannsynligvis til å bli marginalisert og skjøvet til siden av den offisielle adventistmenigheten. Which is the way they have been acting towards anybody who doesn't go along with their agenda. Slik som de har gjort allerede med alle som ikke går med på deres agenda. For many years already. Mange år allerede. So, I don't know if that answers your question, but that's my understanding. Because today nearly all so-called Christians or all denominations, they are Christians today. So it's nearly no sects today. I dag så blir nesten alle All kristne that they are a regnet part som of the kristne. ecumenical movement, they are Christians, mentioned as Christians. Alle som er en del av den økumeniske That's why I bevegelsen blir kalt say- kristne. That's why I say that it is God's faithful people that will be treated as a sect. Det er derfor jeg sier at det er Guds trofaste folk som And a vil heretic. bli behandlet som kjettere og sekteriske. And will be marginalized, separated, and persecuted. Og som vil bli marginalisert og til sist forfulgt. And the Adventist conference system, it remains to be seen, but it is likely to follow the course of every conference, or nearly every conference in history, Adventist conference in history. And Adventist. Every Adventist conference in history has followed a certain pattern. Hver eneste adventistisk konferens historisk sett har fulgt et visst mønster. In every case that I know of, or that I've ever heard of, I hver eneste tilfelle som jeg har hørt om, the conference has always sided with the government. så har konferansene alltid tatt side med regjeringen. In Russia, after World War II, I Russland etter after World War I, etter den første Germany verdenskrig, after World War I, i Tyskland etter Hungary after World War den II. første verdenskrig, sammen med Ungarn. I mean, every place where the government has come against the principles of the Sabbath, Overalt hvor regjeringen har gått imot prinsippene når det gjelder sabbaten, the conference has always sided with the government. så har konferensen alltid stilt seg på siden til regjeringen. Now that's a fact of history. Det er bare et historisk faktum. I don't expect it to change in the end times. Og jeg forventer ikke at det skal endre seg i endetiden. So I hope that answers your question. Det var et spørsmål til dere. Ja, har du krefter? Do you still have energy? She says. A little. Nei, jeg bare ville spørre hvordan Enough for you. hvordan med prosesser
Kanskje du har noen kommentarer angående hva som skjer i Russland og Europa? Do you have some comments on what is happening in Russia and in Europe? Du mener i forhold til religiøs frihet? Ja. When it comes to religious liberty? A few. Russia recently has deregistered and has begun to persecute the Jehovah's Witnesses. Russland har jo for ikke så lenge siden avregistrert Jehovas vitner og begynt å forfølge dem. And this is causing big troubles for them. Og det er selvfølgelig et stort problem for dem. You may think that, oh, well, that's the Jehovah's Witnesses, that's not us. Og det er kanskje lett å si at ja, det er Jehovas vitner, det er ikke oss. But if we don't stand up to fight for the freedom of Jehovah's Witnesses, Men hvis vi ikke står opp og kjemper for Jehovas vitners rettigheter og religiøs however frihet, aberrant their teachings might be, selv om vi ikke er enige i deres however false they lærsetninger, might be, selv om de er falske, we are also setting the stage for persecution against us. hvis vi ikke står opp for deres rettigheter, så er vi faktisk med til å sette scenen for vår egen Because we are no older church in Russia than the Jehovah's Witnesses are. For vi er ikke noe eldre kirke i Russland enn det vi er. They all started about the same time. Startet omtrent på samme tid. And when Russia, the reason that Adventism is not persecuted in Russia is because there's collaboration with the government. Grunnen til at adventismenigheten ikke blir forfulgt i Russland, det er fordi de samarbeider med regjeringa. Now, I don't have evidence of that, Jeg har ikke bevis på det. other than a general perception of why governments attack churches. Annet enn et generelt overblikk over hvorfor regjeringer angriper menigheter. And almost all the time, it is because they refuse to cooperate. Og nesten alltid så er det fordi at de nekter å samarbeide. In China, Adventism, the true and faithful, that's the wrong term. Anyway, faithful Adventists in China are persecuted by the government because they will not cooperate with the government. Trofaste adventister i Kina, de For blir instance. forfulgt av regjeringen fordi de ikke vil samarbeide. So to me, it's very clear. Så det er veldig klart for meg. As far as Europe is concerned, Når det gjelder Europa, the papacy is trying to restore its power in the old world. så er det som om pavekirken prøver å gjenetablere sin makt i den gamle verden. Ellen White says that Romanism in the old world and apostate Protestantism in the new. That's the evangelicals. Ellen White sier at det er den romerske katolske kirke som vil virke i Europa og frafalne protestanter, altså evangelikale, i Amerika. Which will pursue a similar course toward those who keep all of God's commandments. Og de vil ha en lignende agenda mot dem som holder alle Guds bud. Rome has been working to unite Europe in the European Union for a very long time. Og Roma har arbeidet for å forene Europa gjennom EU veldig lenge. And when she finally gets control of the European Union, Og når hun til sist får kontroll over EU, so long as America is ready, hvis USA også er klar, Rome will push for Sunday laws here in Europe. så kommer Rom til å få gjennom søndagslover her i Europa. Sunday worship laws. Lover om å tilbe på søndagen. Rome is already pushing for foundational Sunday closing laws and Sunday rest laws. Rom har allerede fått til lukkelover og sånn at man må lukke noen forretninger på søndagen og sånn. Those two levels of the Sunday law are not conscience levels for God's people. Og de type søndagslover, det har jo ikke noe med samvittighetsfriheten til Guds folk å gjøre. Sånn Level sett. 3 is the Sunday worship law, Men den tredje nivået når det gjelder lover i forbindelse med søndagen, er det når man sier at man må tilbe. and that is the law that we must break. Og det er den loven vi må bryte. So already Europe has Sunday closing laws of businesses and stores and shops. Så Europa har ennå en del lover i forbindelse med å lukke forretningene på søndager og sånne ting. You know, Germany, Brussels, or Belgium, Tyskland, Belgia other states, other nation states in Europe. og andre stater i Europa også. And we can expect that to continue to move forward.
Og vi kan forvente at det vil fortsette. Poland has just enacted a new law in the last month or so Polen har akkurat kommet med en ny lov den siste måneden eller sånn, in which they are going to phase out Sunday shopping. hvor de skal begynne å arbeide mot å holde forretningen oppe på søndagen. Over the next 3 years. Og de vil arbeide hen imot det i løpet av de neste 3 årene. And in the end, at the end of the 3 Og years, etter at 3 år er kommet til ende, there will only be 1 or 2 or 3 Sunday shopping Sundays. så kommer det bare til å være 1 eller 2 eller 3 søndagsåpent dager Around Christmas time. rundt jul. All the other Sunday shopping will be forbidden. All annen søndagshandel vil bli forbudt. Poland, of course, is a very strong Catholic country, Og Polen er selvfølgelig et veldig sterkt katolsk land. and it is working to bring this change, which of course is a foundation for Sunday rest laws, which is meaning that you can't work on your deck or fix your windows or hang your laundry out or mow your lawn. Og det er da grunnlaget for den andre nivået, hvor du må hvile på søndagen. Du kan ikke klippe plen, du kan ikke gjøre ditt og datt. Men hvordan på en måte kan de tvinge oss til å tilbe på søndagen da? But how can they possibly force us to worship on Sunday? Det er greit at vi ikke skal jobbe, men hvis It's okay that we don't work, but how can they kind That's when they impose a no buy, no sell law. Ja, akkurat. Det er når de And kommer med lov Norway at de kan kjøpe og selge. Is very advanced Og Norge har kommet veldig langt in a cashless society. når det gjelder å ikke bruke penger. How many of you have used cash in the last month? Hvor mange To av buy dere something. har brukt sedler for å kjøpe noe One or den siste two. måneden? Some of you older folk, perhaps, Kanskje noen av de eldre her? and you have to. Yeah, of course, you can still do it. Dere kan gjøre det fremdeles. But the vast majority of transactions done in Norway are by tapping your phone or putting in a credit card or in some other cashless way. Men de fleste transaksjonene her i Norge er over telefonen eller gjennom kort eller et eller annet digitalt. It's very easy to impose no buy, no sell law. Og da er det veldig lett å komme med det rådet at man ikke får kjøpe og selge. Even with a little bit of cash in society. Selv når det er litt sedler ute og går ennå. All they have to do is make you show your identification card Alt det de and trenger å swipe it gjøre over the machine, er at du kommer med identifikasjonen din, and instantly they know whether you are allowed to buy or not allowed to og buy. så vet de om du har lov til å kjøpe og selge eller ikke. And the more cashless a society is, the easier it is to impose no buy, no sell. Og jo mindre cash du har, hvor mer digitalt det er, jo lettere er det å komme med sånne lover. They can freeze your assets in an instant. De kan fryse bankkontoen din med bare et knips. It will not be difficult. But the question is, how can they force us to worship? Ja. Well, if you don't show up on Sunday and swipe your card at church, Han sier, then they have a record of whether or not you've been to church. han sier hvis du ikke kommer til kirka og drar kortet ditt, så, har de så vet de at du ikke har vært i kirka. I mean, you know, it's not happening now, and it's not likely to happen for a while yet. Perhaps, I don't know. But that's one way it can happen. Men det er en mulighet at det kunne skje på den måten. And not only that, Norway is developing its surveillance system. Norge utvikler også overvåkningssystemet sitt. They know where you go, what you do. De vet hvor du er, hva du gjør. They know every time you go to church. Yes. De vet hver gang du går i kirka. It's very easy for them to track you. They can even predict your next move. Det er veldig lett å finne ut av hvor du er. Predict! Og de kan til og med forutsi nesten hvor du skal gå neste gang. Basert på vanene dine, tenker jeg. They'll find a way. That's very easy in technology today. Even for old people Det er lett selv for gamle folk who live in a nursing home. som bor på Mange av oss Norge. får jo inntekter fra staten, ikke sant? Sånn som trygd og pensjon og sånn, så da er det jo fort gjort å bare stoppe det. Så. Ja. Yeah, she says that a lot of us we are on, you know, what we say in Australia, Centrelink type of thing. You know? Yeah, oh yeah. And it's easy for them to stop you. Centerlink goes like this right away. Or whatever you call it here. Yeah. You lose your benefits very quickly. Pensjon. And you will be on your own, and you're going to have to grow your own
I don't mean weed, I mean food. Og så sier han at da må du dyrke ditt eget. Jeg mener ikke ditt If you're egne ugress, men dine egne If you're going to survive. Weeds are sometimes food too, you know? Well, you can eat weeds if you want, but I'm talking about marijuana. Ah, okay. That's Stine. Yeah. Vi vet jo at det kommer vanskelige tider, for søster White har jo sagt det, og ser jo også mange vil forlate oss, men andre kommer til å fylle våre de rekkene. We know it will be hard times because that's what Sister White Du vet hva jeg says. Many så? will leave us, but others will come to fill their That's place. right. Jeg så en film om fra flyktningleir. Nei, det var fælt vanskelig, det var å si det. Det er fra, jeg lurer på det var Kenya, jeg hadde sånne kjempesvære greier. Because it really big camp. Og der var det jo sånn buy-and-sell-system, sånn at altså, de fikk jo en viss sum til rådighet, og det var jo supermarkeder og greier inne på det der There flyleiren. were great supermarkets and everyone got Og certain loans. de handla ved at de ble registrert med pupillen da, på øynene. And they shop by their eyes. Like Yeah. Ja. They can use fingerprint, iris scan, they can use a lot of things. Already coming through immigration, in many countries, you show your face and you put in your card or your passport and it automatically links things up. Nowadays, the biotechnology is very mature. Ja, altså bioteknologien har kommet langt noen ganger når du drar inn i et land, så blir du fotografert og skanne pass og masse sånt.